Ja. Tja. Bedrieben. Komm, du machst es nicht, doch? Ja. Ah. Gratulerer. Takk så mye. I Norge har vi nå fått noe som kalles fyrstikker. Veldig praktisk. Du gjør sånn, og så får du ild umiddelbart. Vi er alltid en liten bit bakom er. Vi får ta det den hårde veien, men vi kjemper og vi fusker aldri. Vi skal begynne å selge fyrstikker i Sverige. Stor forretningsidé. Vi ses igjen. Jo, all the best.